velkommen til en ny uke med Inside Oslo Børs. Det mandag 17. juni. Det det ikke så veldig høye volymer I dag, og det helt normalt for en mandag å være. Men det noen selskaper som har et høyt volym, og et av de selskapene Doff Group, som bryter ned fra sin konsolideringsboks I både uke- og dagcharter, brutt under 10-ukersnittet, det som tilsvarer da 50-dagers glidende gjennomsnitt, har gitt et salgsnall på 84,59, 84,5, nå 83. Target 76-nivå, det ned mot denne støtten. Vi ser også ligge en del støtte ned mot dette nivået. Begynner å bli oversolgt ned mot 39-nivå. Det ikke kraftig oversolgt. Vi ser jo at momentumet på nedsiden i aksjen. Det kan være at det en bear trap her I dag, at vi finner inn noen kjøpere her, men vi må også se på volymet om det øker betraktelig. Det høyt volym, så kan det være stoppvolymer. Hvis ikke, så kan her smuldre videre ned mot kursmålet, så ned mot 76-75. Det fremkommer som ganske tydelig at aksjene har eller litt utfordringer. Har nå tre perioder med to uker med høyt volym oppe rundt det samme nivå mellom 89 og 91,5. Det der vi ser at det kraftig med motstand I området innenfor den nivået. Og brudd ned betyr at nå det jo altså da seks uker med historier som ligger feil, og det kan motivere til selgere, og det egentlig første starten I dag. Vi ser at den har gått over til teknisk nøytral, videre nedgang her, vi gjør det tekniske negativt, og da vi nede mot dette nivået her med 76-75 nivå. Ser også den røde linjen her, det betyr akkumulert volym siden slutten av desember, og så har jeg altså oppsummert det volumet hvor det omsatt, altså det nivået hvor det omsatt flest aksjer, det altså ned mot 73 nivå. Så den ruller litt over, ser negativ ut, jeg har ikke noen signaler I det hele tatt av teknisk karakter som indikerer at jeg skal gå imot og kjøpe denne. DNB var tidligere I sesjonen over triggernivået vårt på 2,10, men som alltid, den må slutte I kjøpsignal før vi har en aktiv anbefaling. Han var oppe og lukta I dag, og det altså selgere som har tatt den ned igjen. Så I dag, hittil, så det altså selgerne har hatt kontrollen over 208 I dag. De har lempa på med volym. Ikke så voldsomt, det 37,000 aksjer, men vi altså på halvparten av 30-dagersnittet, så de ligger I rute for å få et volym som tilsvarer det normale. Men han tester I hvert fall, han tester jo dette nivået her, hvor han mulighet for å bryte opp gjennom denne konsolideringsboksen. Det kan være at han trenger en eller to dager til før han klarer å klinke gjennom 2,10. Det har jo vært litt plagsomt, gir de europeiske bankene grunnet usikkerheten i Frankrike. De har gått ut over bankene, ikke så mye i Skandinavia foreløpig. Men det kan være nok til å skape litt usikkerhet at den ikke vil stikke umiddelbart. Men dette her kortsiktige investorer inn, ned, og så kommer det og så bygger seg opp, så tar den 2,10 på nytt, så jeg blitt mer sikker på kjøpsignalet. Så vi må vente til at han bryter gjennom 2,10, men det er interessante nivåer. Den ligger og tester all time high, og det eneste motstanden kommer jo fra gevinstsikring. Så jeg synes han ser fortsatt bra ut, selv om dagens sesjon, sånn som nå, så har vi et negativt, helt kortsiktig bias. Det kan være støy sett I et perspektiv på et par uker, men vi venter på å se om han slutter igjennom 2,10. Da har vi en aktiv kjøpsanbefaling. Lerøy dro til to dager I forrige uke, gått til kjøpsignal på 45,62. Target oppe I leia her. Det risk for at dette kun en teknisk korreksjon som de to foregående, at vi da får bare en ny lavere topp I denne, og at han trenger mer konsolidering før eventuelt han bryter opp. Han trenger nok noen fundamentale grunner til at han skal ta ut dette viktige 48-nivå og denne konsolideringsboksen. Han trenger understøttelse, og
Vi får se om man får det. Det er jo en svak, vanligvis en svak sesong for, for fiskeaksjene i juni. Vi først er inne på Lerøy og fisk, i og med at han utmerker seg på volym. La oss se hvordan de andre selskapene oppfører seg i det korte perspektivet. Vi har noe av det samme situasjonen for Movi, opp til 50 dager. Nå de to siste dagers topp har altså vært opp mot 50 dager i motstanden, og har falt tilbake mot 200. Det kan være en brekkstang-effekt. For nye seere så er en brekkstang-effekt at du har denne oppgangen, sånn som du har hatt her i to sesjoner, og så får du en nedtur ned, slik at de mest kortsiktige og usikre investorene blir lempet ut igjen, og så kommer den og gapper den litt opp, og så tar den ut det nivået. Det er det jeg mener med en brekkstang-effekt. Da har du en skyveeffekt oppover, som bare bekrefter at denne her, nedturen her, bekrefter egentlig at ok, det er kjøpere her, og så kommer kjøperne inn igjen og kommer inn på et høyere nivå, og så tar den ut denne opprinnelige, den toppen her. Da har vi en brekkstang-effekt, som jeg kaller den. Den kan du få både opp og ned. Så hvis dette her er ned nå, og så finner den støtte, og så kommer den opp igjen, tar den ut den, så har vi en brekkstang-effekt opp mot forrige topp, som er opp mot 200-nivå, som vi ser er bra med overliggende motstand. Akkurat klarte ikke det 200 sist, så skal han klare 200 nå, så må det komme noen fundamentale signaler som tilsier at han skal bryte opp, hvis ikke så er det bare kortsiktig rekyl. Men det var ren spekulasjon. Inntil videre så har vi et negativt kortsiktig bias for Movi, hvor denne toppen her kan bare være en ny bekreftelse på at vi har en, kall det en aktiv nedtrend i det korte perspektivet. Altså det er bare en rekyl på denne nedgangen her, og så er det over. Det er ikke nok kjøpere. Men vi får beskjed om dette her i løpet av morgendagen og på onsdag, om dette her er en brekkstang-effekt, om man vil gjennom 150 dager og 90,5, 91. Så har vi et kjøpsignal mot 200, men vi får se hvordan det spiller seg ut. Vi har ikke noe bekreftet forløpig. SalMar også befinner seg i denne kall det fallende kileformasjon. Det er en positiv formasjon, for vi ser her at så fort han kommer litt opp fra den, så bryter du gjennom disse nivåene her, som indikerer at veldig mange kommer i gevinstposisjon, bare med egentlig små bevegelser. Det er derfor og samtidig også, denne, når det komprimeres ned i en sånn kileformasjon, som indikerer at selgerne blir bare færre og færre, og til slutt så er selgerne ferdig, og kommer inn kjøpere og da bryter over, så ser du at du da får et stort antall investorer som kommer i gevinst umiddelbart, og dermed så har vi et setup for en rekylfase. Men inntil videre, nå har ikke jeg rørt på denne trendkanalen, den er litt tegnet litt feil, så den har egentlig brutt ut av kileformasjonen. Men vi får se. Det kan være en brekkstang-effekt. 50 dager ligger opp mot 6,22, så det er ikke noe walk in the park her, og det er mye motstand opp mot 6,50. Men opp mot 6,50, så da hadde det jo vært en grei risk-reward. Så vi får se. Er dette her en mellomdag, hvor han drar til igjen på et høyere momentum, så har vi et mulig setup for SalMar. Vi ser også at volumene er jo totalt barbert i den perioden, og det indikerer jo også at markedet ikke har noe særlig med impulser for å få tak i sektoren akkurat øyeblikket. Trekker vi inn for Oslo Børs Seafood Index, så se på sesongsvingningene, så er juni den preget av svakhet og vært svak de siste tre årene, og så har det blitt litt grann bedring, altså kall det rekyler da, i juli. Litt blandet, men fortsatt litt rekyler i august, og så får du en ny nedtur i september. Nå er jo veldig dette blitt farget av den 2022 hvor lakseskatten kom inn, så jeg er litt usikker på om denne her er så veldig gyldig. Ser vi på de andre årene, så har jo egentlig september vært et grei måned, og det har også oktober. Men vi ser det er
det er vintermånedene som er de sterkeste månedene for, for fisk, men at det kan komme en mai har jo vært svak, juni har vært svak, og så kommer en rekyl i, i juli, og det kan jo være i, i under emning også nå, så vi får se bare om disse aksjene skal litt ned, få en høyere bunn, og så ta ut den, og vi får en brekkstangeffekt, da øker oppsiden opp mot toppen av denne konsolideringsboksen på, på indeksen også. Men vi ser at indeksen nå er, ligger under, under bra med volymmotstand, klarer ikke 50 dager, så vi får se da om vi får den der, der berømte brekkstangeffekten. Litt tidlig å si, vi har et negativt teknisk bias, vi har en mulighet for å få en ny lavere topp innenfor, innenfor fisk, så, men vi jo også inne innenfor en, kallet en mellomlangsiktig opptrend her, så får vi se hva som spiller seg ut. Nå, nå snakker vi kun kortsiktig her i, i, når det gjelder fisk. Når det gjelder koggen, så ser den svakere ut teknisk. I den grad det svakhet, det en normal, vanlig korreksjon. Men vi har et par ting her som litt bekymring. Det at den utløser et trebunn salgsnall ved 8,59. Nå den 8,56. Kursmål til den i hvert fall ned mot dette, den ene støtten her, ned mot 7,50 til rundt 7,50, vil jeg tippe, når vi ser på volymet. Det lite med underliggende støtte her. Det begynner å komme inn rundt, gikk en del volym på det bruddet opp her, så rett i underkant av 800 er første støtte. 8,24 kommer 50 dagers liden gjennomsnitt inn. Det interessant å se det at når du ligger i sånne sterke opptrender, og du begynner å kalle det begynner å krangle, du begynner å krangle innenfor en sånn konsolideringsboks, så skal du altså to dager til før du har altså en 15 dager med trading som med ett har tap, hvilket kan motivere til selgere at det noen som har kjøpt høyt her, og så ser de at det begynner å falle. Det jo første, det den største korreksjonen som vi har sett nå på en stund. Vi har nå tre dager hvor den slutter ned mot laveste. Nå har den ikke sluttet i dag, men den i hvert fall ned mot laveste foreløpig. Og det kommer inn den blokken her på 600 000 aksjer også, så det noen større investorer som begynner å se det at sannsynligvis så kan det være fundamentale årsaker til at de begynner å se en greit prisa her oppe. Så koggen har jeg et negativt bias for. Det en initiell korreksjon. Den første korreksjonen i slike aksjer skal bli kjøpt, men jeg anbefaler å vente litt for å se, for investorer har ikke rukket å selge noe særlig ennå, slik at vi må se hvordan det spiller seg ut. Men skulle den her falle gjennom 8,24, komme ned mellom 800 og 750, så har vi et bedre incitament for å gå imot og kjøpe den. Så la oss følge med på det. La oss kjapt bare gå gjennom resten av de sykliske aksjene. Vi har Hydro her som ikke ser bra ut i det hele tatt. Vi har et brudd ned, altså man tester jo akkurat nå denne forrige bunnen her for å se om man finner støtte her eller ikke. Vi har et aktivt salgsnall fra 67,5. Rettelse 67,20 har jeg sagt som salgsnall for den. Han ser verre ut i point of figure også. Den har brutt ned under hele denne boksen. Det noen millioner aksjer nå som ligger feil i det korte perspektivet. Samtidig så vi har nå sett at han ikke har klart og har nok fundamentale signaler for å ta ut 72-nivå. Og i ettertid så har vi fått en rekke dagstopper som indikerer at selgerne har begynt å ta overhånd. Så det nivået han på nå veldig viktig. Hvis ikke så har vi et kursmål ned mot 59,70 er kursmålet. Men da kan det være interessant også, for da kan vi få en rekyl opp igjen, i hvert fall mot dette nivået som mest omsatt aksjer, som opp mot 65-66. Da har vi en potensiell 10% kandidat. Så stopperen her nå, så det for lite med oppside og dårlig risk reward å ta den fra dette nivå. Han må fjerne seg fra denne konsolideringsboksen før vi har muligheter for et kortsiktig kjøp i Hydro.
Så vi får bare vente. Kommer ned mot 59,70 eller ned mot 60-59,70, så skal vi se på den på nytt. Da har vi en mulighet for et korsiktig setup. Snur den opp herfra, så har vi ikke et setup. Det ikke bra nok risk-reward. Nordic Mining, brutt trenden, brutt 50 dager, ligger I salg fra 22. Kursmålet lenge ned leia. Jeg vil tippe, sånn som jeg ser ut, vurdere til at ned mot... Første støtte 20, mellom 20 og 19 vel det første støtten, men det ikke noen god støtte. Støtten var rundt dette nivået, så vi ser om han bryter igjennom. Jeg skal ikke dømme noe inn og ned, for han har allerede korrigert 10%. Men jeg har I hvert fall ikke noen altså tekniske grunner for å gå imot og kjøpe en PT, det har vi ikke. Elkem ser svak ut, hadde mulighet for å bryte gjennom 22-nivå. Nå har dette blitt et kraftig motstandsbelte. Det det nivået hvor det omsatt flest aksjer siden desember 2023, og ligger på det nest høyeste volumet. Det på støttene som han ligger på nå. Har ikke noe spesielt, har ingenting. Vi ser 50 dager krysser også gjennom det såkalt death cross, som man kaller det. 50 dager bryter altså... Det var feil igjen. Stryk det siste. Snittene mine endrer seg sånn vilkårlig her. Jeg litt usikker på hvorfor. Men vi ser både 50 og 200 dager trender nedover og har brutt gjennom begge. Vi har et negativt teknisk bias for Elkem. Vi går et nytt salg nå på 1998. Kursmålet ned mot 16,38. Jeg tror ikke 16 det riktige nivå, men at den kan få en tur ned mot 18,80 til 19 I denne runden. Worst case 18. Men uansett, for oss som ikke har den, behøver ikke å vurdere noen foreløpig noe kjøp. Da må vi I hvert fall klare å bryte igjennom dette 2068 på nytt, før vi har et mulig signal for den. Så det bare å holde seg unna i det korte bildet. Rana Gruber kommer ned faktisk mot et støttebelte her nå. Jeg skal ikke dømme den helt ned nå. Altså, nå har den kommet ned I første runde, korrektiv. Andre kan få en korrektiv runde opp her nå mot 50 dager på 76. Det kan være en 10% liggende klar her nå. Vi får se om han holder her nå I det korte perspektivet har gitt et salgsnall på 72,14, hvor kursmålet 64. Det ned mot her. Da har han jo brutt gjennom hele beltet. Da jeg litt mer usikker, men strikken blir også mer strukket. Jeg litt... Jeg ser at den kan finne støtte her, men jeg trenger å se noe volym, og jeg trenger å se noen bekreftelser. Fordi den har jo bare vært preget av selgere uten en eneste rekyl I det siste, så vi trenger en brudd av dette mønstret, og I hvert fall over en eller to siste dagstoppene, før vi har et mulig setup som vi kan se nærmere på. Men inntil videre, vi har den litt på blokka. Det kan bli en sånn 7-8-10% kandidat når han bunner, så den skal vi ha et lite øye på. Kitron. Da har vi et negativt bilde I ukescharter, hvor vi har en potensiell nedtrend på gang. Man har akkurat vært oppe og hentet litt luft opp mot dette nivået, og så faller den tilbake. Har allerede nå falt under nivået hvor du har en 15-18 dager, hvor du har hvor investorer nå ligger feil. Forsøker å feste seg nå rundt 50-dagersnittet. Jeg har ikke noe godt signal for den. Jeg må gjennom 34-35 før vi har et bedre signal I ukeperspektivet, som det overordnet chartet. Men sånn som man ligger nå, så har jeg ikke noe setup for å gå imot foreløpig. Og den ligger jo I salg fra 1,390. Kursmålet 29,17. Det ned mot denne kraftigere støtten. Men han har ikke brutt noen nivåer ennå, så det ikke sikkert at han ruller over. Men ruller han over her nå, tar ut 50 dager og tar ut denne støtten, så har vi et salgsignal ned mot 29 nivå. Norske Skog
bryte gjennom, kall det bullflagget som vi kommenterte vel det i forrige uke, og hadde et bullflagg, muligheter for et brudd opp. Han har ikke brutt noe foreløpig, men han begynner å falle litt for mye. Vi ser at det er selgere som benytter denne oppgangen, har gjort det gjentatte ganger nå. Dette her tredje gangen hvor vi har en bra stolpe nedover som indikerer at selgerne har kontroll. Volumet totalt sett jo ikke noe å snakke om, det jo barbert fullstendig når det gjelder volummessig, det jo omsatt 80 000 aksjer i dag, så det jo ingenting å snakke om. Men formasjonsmessig, veldig usikker, har vært i en opptrend, det kan fortsatt være et bullflagg, men vi trenger en bevisførsel for det, og i hvert fall over dagens topp før vi har noen grunner til å se nærmere på en teknisk. Kongsberg-gruppen flater ut, beveger seg innenfor en konsolideringsboks. Hun fortsatt litt opp og ned rundt 50-dagers glidende gjennomsnitt, så den har jo tydeligvis litt støtte her. Har en grei underliggende støtte rett overfor ned mot 1,50. Vi ser at den gir et salgsignal ved 1,56. Under der så har vi et kursmål ned mot 1,46. Det jo her nede. Så det vanskelig å vite så lenge de ligger innenfor en konsolideringsboks med en del høyere, altså med noen topper og noen bunner her. Vippes den her under disse bunnene, så har vi jo et salgsignal. Da ligger jo hele ringen her med tap. Det kan motivere til ytterligere salg. Kommer den opp og tar ut denne toppen, så har vi en mulig setup for et eller annet på gang. Men sånn som man ligger nå, så den nøytral og innenfor en sidelengstrend, så vi har ikke noen nye signaler på den foreløpig. Men vi har et negativt bias, den ligger akkurat nå under 50 dager. Klarer den ikke det å vippes ned herfra, så har vi et mulig setup for nedsiden, og det ser vi jo klart og tydelig i ukeschartet også, at vi har denne oppgangen her. Det behøver ikke noe være mer enn en respons på denne kraftige nedgangen, at det var en ren teknisk rekyl som har inntruffet. Han kommer jo litt opp på tallene og har kommet ned i ettertid, så jeg vet ikke helt hva investorer har av positive impulser å henge et kjøp på. Jeg synes han ser litt svak ut også i ukeschartet, men vi får vente og se hvilke signaler vi mottar. Og nå er det nøytral. Avance Gas, ikke noe særlig høyt for det. Nå begynner vi å nærme oss ned 60% av 30-dagersnittet, så volumene begynner å bli lavere. 12,5 mot 32 for Agas, og det er kun en opp og fra 50 dager, og bare en kall det en korsiktig rekyl. Vi har ikke noe setup for å ta den foreløpig. Også en rekyl i MPC-container. Jeg tror at den kommer inn basert på normal, vanlig, klassisk teknisk bevegelse, så skal den maks opp mot rundt 21,90-22-nivå. Dette her en rekyl som sannsynligvis blir foretatt av etternølere, slik at vi har en aktiv, korsiktig nedtrend, og at kommer den opp mot, kall det dette beltet her, opp mot 21,5-22, så har vi et muligheter for at den blir stoppet. Det en del av investorer nå som har kommet inn høyt, og den forsvant kjapt ned på de to dagene her, eller tre dagene. Fire over fire. Det indikerer at det ikke veldig mange som har rukket å selge, slik at her kan det vente en del volym når han kommer litt opp i leia. Så vi behandler kun MBC nå som ikke en ny kjøpsmulighet, det kun en rekyl som skal feile. Ingen nye signaler å spore fra NAS. Vi har det bear-flagget ble ikke noe av. Men vi har en ny lavere topp sett mot de foregående, så NAS fortsatt ikke ute av usikkerheten sin, og den har et litt teknisk negativ bias, ligger under støtten, har mye overliggende motstand. Vippes den her ytterligere ned og tar ut disse bunnene her ned mot 1350-nivå, under 1350, så har de med store problem, og spesielt hvis han tar ut 1315, da øker nedsiden ned mot 11,5. Det ikke urealistisk når vi ser trenden. Vi har en aktiv nedtrend på gang her, så vi skal være klar over det. Jeg har ikke noe sånn konkret salgsignal foreløpig. Jeg har kun bare et negativt teknisk bias, at han ikke vil opp
Scatec har hittil fått en negativ key reversal. Han var over det nivået jeg nevnte i analysen i helgen, men har kommet ned, og jeg synes den nedgangen her litt for kraftig til kun at det kan være en brekkstang-effekt, men vi får se. Selgerne har hatt kontrollen og benyttet anledningen til å ta profit fra den oppgangen på fredag, så vi har ikke noe nytt signal fra Scatec. Må slutte over 90 før vi har et signal, og den tretopp kjøpsignalet jo feilet. Så nå må han over denne toppen 90,5, og da blir det et enkelt kjøpsignal. Så litt usikkerhet er kommet inn på grunn av dagens kalde sell-off, men han har ikke gitt noen nye signaler sånn trendmessig, i og med at vi fortsatt ligger innenfor denne konsolideringsboksen. Så vi får se da om selgerne fortsatt tar kontrollen, om vi tar den under konsolideringsboksen, da har vi et salgssignal i stedet for et potensielt kjøpsignal. Det fortsatt, den ligger oppe under interessante og spennende nivåer, men vi får se om det nok fundamentale signaler. Og som jeg sa i helgens analyse, at jeg har for lite analyser dekning, altså jeg har lest for lite analyser på den, så jeg vet ikke helt hva konsensus er for den. Men den ligger opp under dette nivået, som gjør at hele den gjengen her blir liggende med gevinst hvis han klarer å bryte, men det må sannsynligvis være et kommende fundamental grunn. Nå har ikke jeg fått lest den analysen fra Danske Bank, som oppgradert den fra 92 til 105. Så, men inntil videre, vi har ikke gjort noe, og den ligger innenfor konsolideringsboksen, så vi får se hva som kommer av signaler. Begynner å feste seg her nå og så bryter igjennom, så kan vi få et sterkere signal, for du har fått ut flere selgere før eventuelt han bryter om. Så dette her kan være et ledd i et forestående brudd opp. Når det gjelder resten på lista her, så det lave volymer. Det fredag. Har ikke noe kall det mer spennende volum og formasjonsmessig PT, det har jeg ikke. Nell bryter ned, ser ikke bra ut i uke- og dagperspektivet, har falt tilbake under 200-dagersnittet og tester nå 50-dagersnittet, eller 10-ukersnittet, og tester snart 50-dagersnittet, ligger i salg fra 6,55, og target 4,96. Som jeg nevnte, det var vel på fredag eller torsdag, at det var bare et kjapt regnestykke, at det var rundt 80 millioner kroner som lå feil eller 80 millioner aksjer som lå feil oppe i leia her. Så det kan motivere til selgere, og når du ser på prosentene fra kjappe 7,70 til 5,78, så prosentene store, og det kan gjøre at veldig mange begynner å bli usikre. Og det gjør også sitt at jeg ser ikke noe særlig muligheter for en bra rekyl opp igjen heller, fordi jeg tipper så fort du kommer opp noe opp under 7 her, så tror jeg at de som sitter lengst ut på stolen, når de får en penger, da skal de ut igjen, for de har blitt nervøse på grunn av den der nedturen her, som har vært litt for kraftig. Så jeg ser ikke noen nytt case for Nell, og akkurat nå så den teknisk negativ, ligger i salgsnall 4,96. Har litt grann støtte, men jeg stoler ikke noe på den støtte med 50-dagersnittet i denne runden her. Det gjør jeg ikke, for jeg synes chartet ser for negativt ut, og den er ikke oversolgt i det hele tatt. Det jo fortsatt rundt 44, så den finnes ikke oversolgt. Og vi ser at hele den gjengen her som har kjøpt nå helt fram til nå, så er vi jo tilbake til hele oppgangen. Så i det beltet her altså, ligger det veldig mange millioner aksjer nå som ligger feil. Og volumene lave, vi ser at volumet jo lavt, så sine store kommer seg heller ikke ut. Så nei, dette her ikke noe man skal holde på med nå, og jeg ser heller ikke noe god risk-reward for en rekyl for den. Det kommer dere selgere på den. Yes, da har vi gått runden i dag, så takk for meg, og så tar vi opp tråden i morgen.